Kjære landsmøte, kunnskap og økonomisk utvikling henger tett ihop. Og historisk sett så har vel aldri utdanning betydd mer for fremtiden vår enn den gjør nå. Men vi en god kunnskapsnasjon i dag? Jeg vil kanskje påstå at vi ikke er det. Vi et land med store variasjoner i kvalitet i skolen. Mange kommuner og fylker forsterker de sosiale ulikheten gjennom svak kvalitet i den opplæringen de gir. Dette gir barn og unge i landet vårt unødvendige utfordringer i forhold til å realisere sine potensialer og nå sine mål. Norge trenger faglært arbeidskraft. Kvaliteten på dagens skolesystem og resultater både lokalt og nasjonalt gir oss en god pekepinn på åkke kommuner og fylker som vil lykkes med tilflytting og evnen de har til å kunne tilby attraktive arbeidsplasser. Men i praksis, og betyr det egentlig at kunnskap, arbeidsplasser og økonomisk utvikling har noe med noen å gjøre? Jo, i mitt eget fylke så er skog- og trebransjen svært viktig. Vi har blant annet landets største sagbruk, og vi har Norges største sponplatefabrikk. Og i et marked der norske lønninger er høye, er treindustrien kostbar og utfordrende. Så våre bedrifter og ansatte må være smartere og flinkere enn alle andre. Og denne sponplatefabrikken vår, den er smartere og flinkere enn alle andre. Noen av dere har sikkert sett, og kanskje kjøpt, sponplater som er ferdig tapetsert, innmari lurt. Og med et sånn presist klikksystem som gjør at vi får både sponplate og tapet rett på veggen enkelt i én operasjon. Det er helt genialt. Men hva er det som er så spesielt med dette? Jo, det er maskiner som sørger for det presise klikksystemet. Det var en brukt maskin som bedriften selv bygde om, fordi de hadde kunnskap og kompetente medarbeidere til å gjøre jobben. Det er helt genialt. Ingen andre på markedet kan fremdeles tilby dette produktet, og det gir selvsagt sponplatefabrikken god inntjening og et forsprang på resten av bransjen. Og det sikrer avgjørende distriktsarbeidsplasser i Hedmark. Kunnskap kan gjøre en gammel maskin nyskapende og attraktiv. Og vi må ta innover oss at dagens og morgendagens innsats i utdanning og kunnskap vil være avgjørende for Norges bruttonasjonalprodukt i årene som kommer. Vi må utdanne de neste generasjoner til kunnskapsrike arbeidstakere som sikrer god vekst for hele Norge. Takk.